noe litt problem på statsministeren som er trett og gjerne gjør et litt, har litt andre verdier da. Er det en problemstilling som vi kjenner godt her? Det var her en tid, ass. Palen vil kunne bidra. Hva nevner man dette i en meste her i Petterskiftet? Ja, du klarer folk litt. Absolutt ikke. Kanskje en liten pengegave. Hun nevner Norge i en positiv sammenheng.